Drevrua. Hvorfor når Marco Autoscience bare trever roen? I hva verden? Det er det jeg mener. Kom med meg, noobs. Ok, du får ikke lov til å spille defensivt nå. Du er dårlig. Altså, det var bare en av oss som drar opp deg, da. Så det er ikke noe å skikke på, liksom. Og så en Daniel, det var alt som skulle til. Det var ikke alt som skulle til. Nei, det var ikke noe, hvertfall. Det var kanskje andre alt som skulle til. Jeg vet ikke med, Berlin. Oi, svarte! Suckers! Oi. Det er ikke nødvendig for noe. Så det er sånn. Ja, vi har avsluttet dette her, tenkte jeg. Skal jeg avslutte det ut av det? Ja. Nei, men vi var nå bare en tullesucker. Det var ikke noe vondt, nei. Åja. Oi, ok. Du er en tullesucker. Modern Warfare. Hvor er du da? Jeg lurer på skjønne. Det er det jeg er. Objektiv på fjellet, gå get it! Ja, han er oppe med ruinen. Jeg har dere. Faen, Mark! Mark, du ser, det er jo litt finlig. Det er de som har mest damage som vinner. Og ikke mest damage til sammen, men det er den ene personen som har mest damage. Nei, det er den som står «You won» på skjermen som vinner. Det er i hvert fall det jeg synes. Sista du till. Det må ju vara våpen. Oj, du blev tagit 2 gånger bara av Mark. Det är ju lite pinligt. Oj, det är ju lite pinligt. Mm, 20 kronor. Så jag får 20 kronor visar att Mark inte kan dräpa. You ain't got shit. Du tok til kjølmord. Og så sa du freedom. Ja. Ja, sikkert. Du ble flashet din egen nade, og så bare hoppet ut før med et spjell. Nei, jeg flashet deg. Så hvorfor så fikk jeg kickspore? Fordi at jeg var opptatt med å renne ned og være alt. Nice. Det var for at jeg kjøpte deg, og da hoppet du ned, og da fikk jeg kill.